Jeg håper dere har hatt to lærerike dager så langt, og at dere er klare for å lære litt mer. Her kommer det litt om det vi ser når vi er ute på tilsyn. Først, mitt navn det er Henning Knudsen. Jeg jobber som analytiker i avdeling for kontroll hos Nasjonal sikkerhetsmyndighet. Ja, funn fra felten. Jeg er kommet for å snakke om noe så spennende som revisjon og tilsyn. Og før jeg ser enkelte begynner å glippe på øya og strekke seg litt når de hører ordet revisjon, så la meg vise dere hvorfor dere er kommet til riktig sted. NSM fører tilsyn med flere av de mest sentrale virksomhetene i Sikkerhets-Norge. Dette inkluderer departementer, direktorater, sektormyndigheter, virksomheter innenfor forsvar, justis og utenrikssektorene, industri som leverer til graderte anskaffelser og mye, mye mer. Og dette arbeidet gir oss en intim kjennskap til det forebyggende sikkerhetsarbeidet som foregår der ute i felten. Og noe av det viktigste vi gjør når vi er ute, er å kontrollere om virksomhetene har etablert tilstrekkelige systemer for styring av det forebyggende sikkerhetsarbeidet. Innledningsvis skal jeg snakke veldig kort om NSMs tilsyn generelt. Og for de av dere som hørte Vigdis Grønhaug tale om nye tilsyn i går, så blir det noen kjente momenter. Så vi skal ganske raskt komme over på våre erfaringer fra tilsyn. Jeg sier erfaringer fordi dette er kunnskap som bygger på et risikobasert utvalg av tilsynsobjekter, og det er således ikke statistikk, men det er sikkerhetsmyndighetens skjønnsmessige vurderinger basert på det vi har sett over tid. Avslutningsvis vil jeg også nevne tre punkter til ettertanke, tre punkter som dere kan ta med dere hjem herfra i dag. Det er sånn at tid og sted tillater ikke at jeg går i dybden på alt, så jeg valgte ut noen tema som jeg synes det er interessant å se på. NSM har noen mål for tilsynsvirksomheten. Det overordnede målet er selvsagt at vi skal være en pådriver for å forbedre sikkerhetstilstanden ved å redusere sårbarheter. Det gjelder både for den enkelte virksomhet, i sektorene og ute i samfunnet samlet sett. For dette bidrar til å redusere risikoen for at andre kan utnytte disse sårbarhetene i forbindelse med sikkerhetstruende virksomhet. I dette så ligger det også at vi ønsker å skape en positiv erfaring for tilsynsobjektet, som bidrar til forbedring. Det er mer som et bidrag til tilsynsobjektene, for vi er jo tross alt på samme side. Det er kanskje noen her som har hatt tilsyn fra NSM. Da burde jeg kanskje vært pedagogisk og spurt om dere var enige i den erfaringen, men siden jeg har litt begrenset på tid, så ta det en pause. Tilsyn kan også bidra til å skaffe de veie kunnskap om sikkerhetstilstanden, blant annet ved å kontrollere etterlevelsen av lovpålagte plikter og andre aktiviteter i forbindelse med det forebyggende sikkerhetsarbeidet. Først og fremst så er tilsyn en viktig form for myndighetsutøvelse. Den er hjemlet i sikkerhetsloven. Bare for å presisere det, så er det Nasjonal sikkerhetsmyndighet som kan føre tilsyn etter sikkerhetsloven og eventuelt sektortilsyn som blir pekt ut. Andre virksomheter kan føre inspeksjoner og kontroller, og det er også veldig verdifullt. Så er det sånn at valg av tilsynsobjekter og undersøkelser skal være basert på risiko. Dette betyr at tilsyn det er et virkemiddel som vi setter inn der hvor vi observerer et forhøyet risikonivå. Det kan skyldes forhold som ligger utenfor den enkelte virksomhetens kontroll. NSMs tilsynsmetodikk er systemrettet og internkontrollbasert. Det vil si at vi undersøker primært sikkerhetsstyringssystemet hos virksomhetene, eventuelt understøttet av spesifikke fagrevisjoner. Det er et mål å se på om virksomheten jobber systematisk med forebyggende sikkerhet og for kontinuerlig forbedring. Da legger vi til grunn et prinsipp om samordnet styring, som vil si at styringssystemet for sikkerhet inngår som en del av den øvrige styringssystemet for virksomheten. Totalt sett så gjennomfører NSM tilsyn i samsvar med ISO 19011, som er veiledning for revisjon av ledelsessystemer. Helt kort om omfanget, vi økte fra 23 tilsyn i 2013 til 53 tilsyn i 2017. Og dette gjorde vi fordi vi mener det er viktig å nå ut med et relativt høyt antall tilsyn. Og så kommer jo dette fallet i 2018, og det blir nok noe sånt for 2019 også. Og det er en villet prioritering som følge av at man jobber med å få innført ny sikkerhetslov med forskrifter, og få dette på plass og la det gå seg til skikkelig. Da skal vi over til noen erfaringer fra tilsyn med sikkerhetsstyring, og først ut så er risikovurdering.
Så står det her. Virksomhetene vurderer risiko, men vurderingene er ofte ufullstendige, ikke vedlikeholdte eller satt ut i tredjeparter. Og som vi har hørt tidligere i dag, så risikovurderinger et helt kritisk ledd i styringssystemet for sikkerhet. Og her ser vi at det gjøres en del arbeid, og det bra. Men om risikovurderingene ufullstendige, så vil man i praksis kunne ende opp med å dimensjonere styringssystemet og tiltakene i det på feil grunnlag. Og da ender kanskje du opp med å prioritere dine begrensede ressurser på feil enkelttiltak. Så det slik at et forsvarlig sikkerhetsnivå i praksis et bevegelig mål. Verdier, sårbarheter, trusler endres hele tiden. Og din risikoforståelse må hele tiden justeres i tråd med den utviklingen. Og dette henger sammen med et viktig siste poeng. Det står jo her at risikovurderinger ofte satt ut til tredjeparter, og det det jo ikke noe eksplisitt forbud mot. Budskapet her selvfølgelig at det du som kjenner din virksomhet og dine verdier best. Og så det selvfølgelig helt greit og helt sikkert veldig fornuftig å hente inn bistand til deler av arbeidet. Enten det kan være å få tilført trusselinformasjon eller å gjøre tekniske analyser av sårbarheter. Men vi har sett eksempler på at dette ofte blir store, engangsbaserte, kanskje med konsulentbistand, prosjekter som ikke vedlikeholdes over tid. Og nesten enda viktigere enn dette så de løpende vurderingene som kun du selv kan gjøre. Den jevnlige forbedringen og det regelmessige vedlikeholdet. Økende lederengasjement, men varierende praksis og resultater. NSM erfarer at forebyggende sikkerhet i stadig større grad tas opp på øverste ledernivå. Og det positivt. For vi ser en klar sammenheng mellom sikkerhetsengasjerte ledere og sikkerhetstilstanden i den virksomheten. Men denne sammenhengen fungerer selvfølgelig også motsatt. Der hvor ledelsen fraværende i sikkerhetsspørsmål, så blir det gjerne stor avstand mellom ledelsen og sikkerhetsorganisasjonen. Det blir vanskeligere å få besluttet og gjennomført relevante tiltak. I sammenheng med dette økte engasjementet så ser vi også en viss økning i tilgjengelige ressurser. Selv om mange virksomheter fortsatt sliter med begrensede økonomiske midler. Vi møter svært mange kompetente mennesker ute i Sikkerhets-Norge, og det setter vi kjempestor pris på. En utfordring kan være å sikre at denne kompetansen vil likeholdes og utvikles over tid, for det sjelden tilstrekkelig systematisert. Og da bør virksomhetene etablere og følge opp en kompetanseplan. Det altså slik at de stedene vi finner de mest alvorlige avvikene steder hvor ledelsen ikke har et aktivt forhold til det forebyggende sikkerhetsarbeidet. Sikkerhet kanskje noe litt sært, litt annerledes som behandles av en adskilt gruppe mennesker. Da tror jeg det viktig at vi får avmystifisert sikkerhetsarbeidet litt. Sikkerhet noe som angår alle, og alle skal ta sin del. Og så må vi få løftet dette opp, inn i styrerom og inn i toppkontorer, sånn at vi aktivt kan etterspørre dette gjennom oppdragsbrev, styringsdialoger, rapporteringskrav og andre styringsparametre. Jeg har fått 15 minutter. Det blir litt intenst. Jeg håper dere henger med. Da går vi videre. Tjenesteutsetting og samarbeidsordninger ofte kostnadseffektivt og hensiktsmessig, men det kan bidra til ansvarsfragmentering. NSM har gjennom tilsyn sett flere eksempler hvor sikkerhet enten skal ivaretas av en part på vegne av flere, eller flere skal samarbeide om sikkerheten. Og det nok naturlig at virksomheten velger slike ordninger, og det kan være en hensiktsmessig arbeidsindeling. Men vi ser imidlertid at der de ikke foreligger klare retningslinjer eller gode leverandøravtaler, så kan deler av sikkerhetsarbeidet falle mellom stoler og bli glemt. For tjenesteutsetting det betyr jo ikke at du slipper å utvikle kompetanse på feltet, men du må kanskje ha en annen form for kompetanse. For eksempel kompetanse på å gjøre gode risikovurderinger eller god bestillerkompetanse. Og for ofte så ser vi dessverre at virksomhetene har en noe mangelfull oppfølging av sine underleverandører. Og det leder til siste punkt her, oppfølgingen og evalueringsarbeidet. Dekkende interne sikkerhetsrevisjoner og ledelsesevalueringer gjennomføres i alt for liten grad. Og dette et av de mest konsekvente funnene vi har over tid.
For når interne sikkerhetsrevisjoner mangelfulle, så mister virksomheten et vesentlig grunnlag for å si noe om sitt eget sikkerhetsnivå. Og om virksomhetens ledelse ikke følger dette opp, så kan det føre til at det blir vanskelig å få besluttet og gjennomført forsterkende tiltak, eller at tiltak implementeres der det ikke har tilstrekkelig virkning. Majoriteten av de enkelte avvik som NSM finner ute på tilsyn, hadde vært funnet antageligvis korrigert av virksomhetene selv dersom de hadde gjort nok oppfølging og evalueringsarbeid. Og så er det et siste poeng her, og det er at vi ser en del virksomheter som kommer i gang med dette etter hvert. Og det er kjempepositivt. Vi er glade for at det kommer i gang, og Rom ble ikke bygd på en dag. Men vi ser at viktige fagområder kan utelates. Det kan være revisjon av informasjonssystemer, det kan være oppfølging av leverandører som vi snakket om i stad. Og derfor er det viktig å begynne dette arbeidet med en helhetlig plan for gjennomføringen, slik at man er klar over at ingenting blir utelatt. Ok, her er en litt sånn stilisert utgave av sånn klassisk forbedringshjul, ikke sant? Den kjenner de fleste her. Og dette kan kanskje virke veldig banalt, men når man utelater evalueringsarbeidet, så bryter sirkelen. Og da blir meningsfylt forbedringsarbeid umulig. Ok, jeg vet det presenteres for mye informasjon i løpet av disse to dagene. Så jeg lover dere tre punkter som dere kan ta med hjem. Her er de. Nummer én, engasjer ledelsen. Bruk tid og energi på å overbevise virksomhetens leder om hvorfor forebygget sikkerhet viktig. For til syvende og sist så er det jo din virksomhet, det deres verdier og deres omdømme som står på spill. Her fikk vi noen gode eksempler i stad fra Jan Tore på hvordan man kan gjøre dette i praksis. Nummer to, sett av tid og ressurser til å gjøre gode risikovurderinger. Risikovurderingene er dimensjonerende for hele styringssystemet og for alle tiltakene. Og gjør du ikke dette, så vil du kanskje ende opp med å prioritere dine begrensede ressurser på en feil måte. Til slutt vil jeg trekke fram prioriter evalueringsarbeid, for uten dette så er kontinuerlig forbedring og læring en vanskelig oppgave. Før jeg avslutter skal jeg bare drive litt reklameringsarbeid. NSM er nå i en tidlig fase med å utvikle en årlig oppsummering av vår tilsynsvirksomhet. Dette blir en årlig publikasjon fra vår side. Hold et øye ute etter den. Det er ikke helt bestemt hvordan den distribueres, eller send meg en e-post hvis dere har noen spørsmål eller ønsker å få vite litt mer om det her, litt senere ut på vårparten. Da gjenstår det egentlig bare for meg å si takk for oppmerksomheten, og lykke til videre med det forebyggende sikkerhetsarbeidet.